Nå skal vi snakke mer om 71 grader nord kjendis, som straks har premiere på TV Norge. Og en av kjendisene som deltar der, det er Dennis Rev. Hvordan var det? Jeg likte 99% av 71 grader nord, ja. Men jeg likte aller best alt det dere ikke får se, som er turbyten. Lønnsforhandlingene. Bål og telt, og, ja. Altså skravle- og kosebiten, det som de klipper bort. Mm. Det likte jeg veldig godt. Om Siri liker det vi skal se nå, det er usikkert, for, men vi skal bare forstå på det. Og det virker jo som om du er en tøffing, Siri. Og så ser du, så bare holder du i vajern. Se nå. Dette kommer til å gå så fint. Og så må vi puste, ikke sant? Nei, jeg klarer ikke. Ja. Bare sitte og slappe av litt, Anne. Bare sitte og slappe av litt. Vi tar det helt med råd. Au! Au! Nei, det var det jeg ikke skulle gjøre. Faen i helvete! Faen! Hva er det som skjer til nå? Jeg har bare problemet her. Skal vi hente sekken? Gikk det bra? Nei. Jeg har helt duste ankler. Jeg tråkker over på stuegulvet, liksom. Det var dømt å skje. Har du duste ankler? Jeg har aldri skjønt deg så sårbar. Det er noe nydelig for deg så sårbar. Tøffe, Siri. Du vet at når du har brukt masse energi på å ikke gråte i 30 år, ja. Også når du først begynner å gråte, da er det 3 minutter, da kan du fly en fugl forbi og man begynner å grine. Altså, jeg gråt så mye. Var det noen som var verre, skulle du si, på gråting og sånne ting? Nei. Nei, men det er en del, behind the scenes, så er det en del muligheter for å grine i situasjoner hvor du vet at kamera ikke filmer, fordi det er andre ting som ikke kan være med i bildet. Ja. For de kan ikke ha med at lydmannen er der og sånn. Nei. Da benytter man en der anledning til å grine. Spring til lydmannen! Bare spring til lydmannen! Man tenker at jeg griner mye 71 grader nord, men jeg griner mye mer. Men er det ingen av dere som skal kommentere altså det helt åpenbare? Hva da? Ser dere ikke at jeg var tjukkefrans ASP i dette klippet? Har du slanket deg etter sånn? Masse! Det er ingen som sier noe. Ja, men TV legger jo på masse kilo. Ja, men jeg er mye tynnere. Jeg la merke til, for når du satt opp på det fjellet med det der liksom det bøffen rundt her, så var det liksom, så tror du sånn, men da må jeg jo boble på den der jo. Sånn der jo. Ja, altså, men det herregud av meg. Ja, du ser bra ut, Siri. Ja, du gjør det, ser bra ut. Nydelig make-up. Jeg tenker at det var supermorsomt, og veldig ødeleggende for hvem man tror man er. Men vi snakker om en ting i redaksjonen. En ting er Siri som er med 70 grader nord, men det er så mye sportskjendiser med. Kristin Størmer Steira, Katrine Larsson, Anders Jakobsen, og en rekke andre liksom, tidligere sportsutøvere. Feige lag, eller? Ja, de passet på å fordele dødvekta på begge lag. De satt ikke liksom, en hevlig... Du var ikke dødvekt. Du var siste som ble plukket. Jeg heter Siri, greit, for slutt. Nei, vi ble delt. Jeg tror de prøvde å gjøre det så rettferdig som mulig. Vi var nok folk på hvert lag som satt ned tempo ganske greit, ja. Jeg gleder meg masse til å følge med på Siris kjendissetting. Jeg også. Hadde dere gjort det bra der? Jeg har så forferdelig høydeskrekk. Ja. Men jeg kunne tenkt meg gjort det, for jeg er veldig glad i tur. Jeg går i mye tur, jeg går mye på ski, jeg er mye i fjellet og sånne ting. Men jeg har forferdelig høydeskrekk. God søkende til kjendis 71 grader nord. Vi gleder oss i hvert fall til å se Siri i kjendis 71 grader nord denne sesongen.